Panetti! Har dere sett Splash, eller? Nei, er det sant? Ja! Hvor skal vi plukke deg på, Safi? Dere kan plukke meg opp hjemme i Mysen. Mamma, sender deg adressen. Jeg gjør det. Tusen takk! Glei dere! Glei dere også. Vi ses snart! Jeg kommer til å gå litt og lure deg senest. Jeg har på lue hele tiden. Jeg rakk ikke å klippe meg. Jeg har litt lyst til å snakke om at vi har på samme klær også. Ja. Du kunne valgt en annen farge. Jeg sa at jeg skal røde før deg i hvert fall. Jeg gidder ikke at du og jeg skal se ut som sånn to pappa med delt ansvar for safari. Vi har kjørt en liten stund da. Vi er jo i Mysen. Men nå venter jo da safari på oss hos mamma Shabani. Vi begynner å få litt dårlig tid, for vi er jo 2 timer egentlig på etterskudd allerede. Så vi bare får hente den, og så får han sagt ha det, og så kjører vi, tenker jeg. Man bør jo se det glisans ganske langt på avstanden. Der er det en. Se så glad han er. Jeg er klart med. Dere er twinsies. Nei. Jo. Nei. Jo, dere er twinsies. Dere er... Du kommer til å klare å se forskjell på oss. Nei. Nei. Vet du hva det her er? Sikkert sånn skoboks. Skoboks. Men er ikke det sånn bag, er ikke det hvor man putter en masse bagger? Det er skiboks. Skiboks. Hva tror du du har oppe der da? Jeg tror det var et sted hvor man kan putte bagger og... Nei, du kan jo det også. Ja, men hvorfor heter det en ski? Hvorfor heter det ikke en bagboks? Bilboks da. Takboks. Takboks. Det er nice. Kan ikke jeg ha en egen boks til ski til bilen? Det er det som er vanligst å ha, så du slipper da skia inne i bilen. Det er smart, fordi ski er ganske brei. Men hva er det du har pakket med da, Safari? Pakket litt stasj, ja. Er det eneste baggen? Er det her lite? Ja, jeg synes det var ganske lite. Ja, jeg jo. Der? Ja, men i hvert fall det tredoble. Klærne tar jo større plass. Ja, men jeg har... Men kan vi få se? Ja, ja. Sef. Sånn. Oi. Jeg har veldig fint pakket. Så mye pakket. Du har fått plass til, da. Ja. Se hva jeg har skaffet. Gardiner. Du har på i dag, altså. Ta på den. Hva er det jeg kjenner? Ja, men det er jo ski. Ja. Det er en helt sinnssykt tettpakket bag. Vi skal jo på et sted der det er ganske krevende klima. Veldig kaldt. Veldig kaldt? Veldig kaldt. Altså, jeg tenkte det skal gå veldig bra. Men sånn, du fikk den lista når vi sa at vi skulle gå litt. Ja. Vi skal gå til stedene. Ja. Hvordan tenker du at du skal bære den hvis du skal gå inn til for eksempel en hytte da? Se på den lille baggen her jo. Det her er lett. Ok. Så har vi med en ekstra bag fra Bergans nå. Så jeg har 2 bagger. Safari, skal vi prøve å komme oss av gårde? Yes. Skal dere kjøre nå? Ja. Nei. Hvis dere skal kjøre nå, det går ikke. Hvis dere kan komme inn først og spise litt mat. Vær så snill. Jeg har litt dårlig tid, men er det som du har ordnet mat? Ja, det har jeg gjort. Det er du som er tidsskjema, Morten. Han er sånn der kalenderpappa. Ja. Jeg går inn og spiser mens du drøfter over tida. Det er bra. Velkommen! Hvis jeg hadde visst at vi skulle spise, så hadde jeg kjøpt et svært bord. Men så det lille bordet her er bare til der familien bor, liksom. Mamma lager det, og oppskriften ligger i hodet. Men mamma vet ikke at det her er coleslaw, eller... Men hun vet hvordan man... vet hvordan du lager det. Og det her er et navn, ikke sant? Det heter curry chicken. Ja. Mamma bare sier, ja, det er kylling med curry. Tusen hjertelig takk, mamma. Bare hyggelig. Det er en veldig fin start på tur. Den beste starten vi kunne fått. God tur alle sammen. Tusen takk. Glad i deg, mamma. No stress, no wahala. But you looking clean like Rihanna. Girl, you're my son som en sona. Baby, you're the queen of Madonna. Ha det, Safari. Glad i deg. Glad i deg. Girl, you're my son som en sona. Baby, you're the queen of Madonna. No stress, no wahala.
bare svett som en sånn eie. Pink thing in the sky, but trust in this. Det var jo noen ting du sa som du hadde på topp tre-listen i sommer som du ikke fikk oppleve. Nå skal du få oppleve Espa-boller. Espa! Er det alt som er Espa? Den er stengt nå, da. Du kan ta bilde her. Ja. Den er stengt. Nedtur. Det var synd, Safi. Ser du hva vi er på nå, eller? Åh! Det er Espa! Se hva det står på veggen der. Espa er verdens beste. Den ljuger også. Jeg vet bare at en eller annen mamacita nede i Peru lager noen syke boller som pisser på Espa. Det er på grunn av folk rundt meg som har snakket om Espa veldig, veldig mye. Nå sitter den fast i hodet mitt. Hvis folk drar i så mange timer for å gå og spise på Espa. De er vel på vei et sted. Det er ikke et feriested, det her. Det er en bensinstasjon. Espa! Hopper over bollene rett på merchet. Oi, ja takk. Hvordan ser det ut? Tenk å komme til Oslo, og så går det med Espa. Tenk hvor ståka folk hadde blitt. Hva med den her? Hva med den her? Hva synes du? Det her er det beste som har skjedd, ass. En teddybjørn, det trenger du ikke, Safari. Jo. Nei, du kan ikke kjøpe alt det her nå, Safari. Hvem bestemmer? Det er jo dine penger, men det er jo litt tett å bruke opp alle de nå. Kan ikke du ta den praten her, Emil? Jeg sliter, jeg ser hvor glad han er også. Det er sånn, kiden min ender jo aldri opp med én ting. Nå, ok. Var det det du endte opp med? På Bolleland for å verdens beste boller. Ja. Boller som du har snakket om. Har du ikke én bolle? Du har ikke kjøpt én bolle. Jeg glemte litt boller. Skal vi gå inn tilbake og kjøpe boller? Nei, nå har du brukt, tida di. 20 minutter foran den veggen der. To boller. Ikke noe boller, Safari. En. Kom igjen. En bolle. Nei, det er bare kødda, Safari. Vi har selvfølgelig kjøpt boller til deg. Oh, du looking clean like Rihanna. Girl, you're my sweat som en sauna. Baby, I'm the queen of Madonna. Yeah. No stress, no wahala. No stress, no wahala. No stress, no wahala. Prøv å se for meg hva du har tenkt, men det er pent her, Morten. Driv. Oh, skummelt her. Det er skummelt her også, Morten. Ja. Fy faen, her var det fint, Morten. Vi er jo ikke der vi skal enda, men det er fint at du har ståka med en gang. Helvete! Går det bra? Ja, det her er... Hva slags sko du har på deg? Er det ikke noe feste på dem? Jeg vet ikke. Jeg tror jeg begynner å skjønne litt hva vi skal. Men... Fuck, det går ikke. Driver du med slapstick? Nei, jeg prøver å gå til andre siden for å hente baggen min. Hva er det du? Safari. Men hvorfor? Sånn. Du skal jo hit. Sånn, se. Nå ser jeg hva vi skal. Har du eget sånn? Sef, alle gode menn fra innlandet med respekt for seg selv har motorsag og et jævla fett isbår. Deilig å gå på snø igjen. Hvis planen er å levere mer enn du har levert det nå, Morten, så blir det helt sinnssykt bra. Vi har gått 50 meter i snø, Emil. Hva skjer da, Safari? Hvorfor er det ikke noe trær her, da? Det her er jo vann. Is, først og fremst. Du vet hva jeg mener. Ja, men vi er ikke på vann enda. Det er langt vi er på vannet. Der er vannet. Når du gikk gjennom denne dagen her i hodet, hvordan så du for deg at det skulle gå? Jeg hadde sett meg dagen. At jeg skulle kunne si, i dag gleder jeg meg til å ta med på det stedet jeg vet, altså som jeg har vært mest å pilke opp igjennom. Ha med borr, ha med kaffe, ha med mat. Rolig start, helt supertrygt, 40 cm pluss is. Pilke ut på vannet. Tre gode kompiser. Tipp, topp, tommel opp, tenkte jeg. Er du med redningsveste? Det hjelper jo ikke noe. Litt kunne du huske fra i sommer da, kompis. Da går vi. Vi prøver litt, Safari. Men Emil. Hæ? Hvor skal du nå? Du sa da går vi. Ja, men vi går jo skisporet bort, og så går vi ut der folk har gått. Vet du hva? Jeg har lovt bare sånn. Første timen har vært jækla smooth og bare ikke stullet så mye. Det er positivt igjen da. Jeg må ta skoene snart og tømme dem på snø. Skal prøve å gå forsiktig, ja. Ja, men det er ikke noe vann under oss nå. Hei, hei.
Husker du å hilse nå, Safari? Nå er det sånn som i fjellet, bare hilse i hu og ræva. Ja, sånn. Men vekk på fjells nå. Rop hallo. Jo, vi er på fjells nå. Hei, sand! Høyre. Hei, hei! Det var for sent. Er det det som er langrenn? Ja, det er langrenn, ja. Det er ganske fett, da. Sjukt bra enn folk kom på det her. Våkne opp en dag, bare ja, nå har vann blitt til is. Vet du hva? La oss bare ta oss en tur på vannet, vi. Men du går ikke på vann. Isen. Det jeg gjør nå, er at jeg for sikkerhets skyld går ut, tar med borre, tar på meg ispigger, og så sjekker jeg. Og så kommer jeg tilbake og henter dere. Ok. Å, fy faen, han gikk langt, ass. Jeg går ikke ut her, ass. Bare vær rett her. Det holder nå, Morten! Det holder nå! Du går jo alt for langt! Nei. Det er kult å se henne i sitt eget element. Går den her ute og tenker på totensk. Her kan jeg prøve å borre til isen. Her er det sikkert sjukt. Hva er det han driver med nå? Så jeg står de bare der inne og glor på meg, men jeg står og skru og gjør alt selv. Jeg er helt enig. Det er jo ikke farlig, det her. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg må testbore en gang. Ja, setter meg litt på knæ, viser at det her kan jeg. Det er en rar skru, altså. Den er vår rare skru, da. Jobbes det nå? Det er i hvert fall sjukt nok is, da. Som hvis man digget fisking i sommer, så hadde jeg ikke trodd det skulle bli noe problem å få med ut på et sted når man ikke ser vannet. Men tydeligvis så klarer han å tenke ganske hardt på det at vannet er under her, da. Det jeg tror han kommer til å bli med, men at det blir litt mye sånn unødvendig jobbing på det. At man bare kan bli med å prøve litt med en gang. Det er det jeg håper på, i hvert fall. For nå går sola ned før jeg rekker å begynne å fiske. Ja, nå er jeg jo tilbake. Hvordan føles det? Sola skiner. Ja, men da går vi ut, da. Jeg tror jeg blir her, jeg. Blir du med ned til der vi fortsatt er på landet? Jeg tror jeg chiller her, jeg. Men jeg har tenkt litt, fordi at det går an hvis man setter seg med en base der. Så kan vi være litt utenfor og prøve å pilke. Safari, jeg lover deg, her er det ikke noe under. Ikke bry deg om den gævlinga. Hvis du kommer hit, så kan jeg bore hull nærmere land, og så kan jeg stå og prate med deg derfra. Rope til folk, det hjelper ikke, vet du. Hør på meg nå, Safari, jeg snakker rolig og beherska. Jeg går ned nå, så setter jeg på en base, så kommer jeg opp og henter deg. Ja da. Jeg bygger base her, og så henter jeg Safari etterpå. Jeg bygger den her, da. Ja, jeg bygger den helt der nede, ja. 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 Hallo. Morten har veldig lyst til å vise oss det her. Og nå har han flyttet det hullet sitt fra der ute han vet det er bra å fiske 150 meter lenger inn. Han legger litt til rette for oss nå. Hva tenker du? Jeg vet ikke. Vanskelig å forklare. Ja. Digg start på turen, det her. Ja, takk. Jeg trodde det skulle bli veldig bra å få pilka litt. Få noe fisk. Jeg kan bare gå, så kan jeg tenke på det, så kommer jeg. Jeg kan ikke svømme, og det er det som er greia. Ja. Jeg er dritredd av vannet, jeg blir stresset, jeg kan få pakkeren når som helst. Sa jeg vi skal ikke gjøre noe mer vannting. Ja, vær så god. Kast meg rett ut inn i vannet. Jeg av i vannet tror jeg har det fett. Det er kjedelig. Kjedelig å ikke kunne svømme. Jeg nesten fikk panikk. Bare av å se på vannet. Nei, vannet ser fint ut, men vannet kan godt drepe deg. Vann.
er rå, ass. Skal vi kjøre på og gå preike deg borte? Ja, vil du gå ut? Ja. Vil du gå skal du? Ja. Skal du gå på vannet nå? Hæ? Nice! Nå er vi på pilketur. Safari! Du overrasker gang på gang. Nå er vi fremme, Safari. Dritfett. Nice! Ja. Nå kan du velge hvor du vil, hvor du vil ha hull. Kan jeg ta den? Jeg gjør det her, ja. Der, ok. Ja. Er det noen spesiell grunn til at du valgte akkurat det stedet, eller? Det var fint her. Akkurat der var det fint? Hva er forskjellen på det stedet og der, da? Eller der jeg hadde... Jeg vil bare være litt bak dere. Ja, nærmere land. Ja. Kan jeg vise deg hvordan du bor her? Jeg tror jeg har logikken på greia her. Ja. Sånn, og så er det isen. Det er isen. Fin is, da. Prøver å finne en nice plass. Men, tok du ikke akkurat her? Men du vil gjøre egen der? Ja. Ja, ok. Nice. Du ser proff ut allerede, Safari. Det er sjukt at det bare har gått 5 minutter siden vi prøvde å overtale deg til å bli med ned på land lenger ned. Ok, og så må man... Ikke slå. Nei. Fordi da knekker isen. Nei, da knekker bordet. Åja, sånn ja. Du tenker på bordet. Du tenker på isen, ja. Du, jeg skal ikke si noe, men det hadde sikkert vært lettere hvis du hadde tatt av deg sekken først. Det er swag. Er det swag? Har du ikke sett Soulja Boy når han på scene? Jeg har aldri sett Soulja Boy. Helt ærlig, jeg har aldri sett den. Nei, ikke... Er det soldat ikke som går her? De som vet, de vet. Soldier Boy, tell dem. Har du ikke sett mange... Hvor da? Mange rappere i USA. Med baggen på... Tenk hvor heftig det ser ut. Har du gjennom snart? Når får jeg fisk, da? Hvis du setter deg sånn som du tenker å pilke... Kan jeg ikke stå? Du vet at du kan jo liksom sitte og skille. Jeg sitter jo der og skiller. Samtidig. Det her ser jo litt slitsomt ut. Du sitter og... Skiller. Skiller. Sier jeg det feil, synes du? Chiller. Jeg sa chille. Det er chille. Du skal chille. Chille med T foran. Chille. Hvis du ser på Morten... Hvor hardt han skiller. Nå napper det. Nei! Jo, nå var det fisk her. Jeg hadde fisk. Jeg hadde på fisk. Åja. Er den borte nå? Jeg mistet den. Jeg ble litt for ivrig. Neste fisk du får, Morten. Prøv å ikke bli for ivrig. Ser du det? Ser du det? Der, ja. Der har du den. Åh, shit! Shit! Middag i kveld, da, Safi. Men da er det mer fisk her, så da er det bare å sette i gang. Det var liten. Har du fått større fisk noen gang, Morten? Er det sant? Ja, den er større. Oi, helvete! Du er ekspert i ferskvann. Jeg føler meg så bra nå, Emil. Safari, du kan ikke bare gå og ta et annet sitt hull. Det er ikke lov. Nei, skal du bare sjekke om jeg kan få en fisk også? Skal du ta stolen min også? Hvem er det som sitter på en sekk med sekk på ryggen? Det er swag. Da går jeg til hullet ditt og får fisk, jeg, Safari. Det været her var så digg. Det er snø, det er kaldt, det er varmt. Alt på en gang. Og så er det helt stille. Bare hør. Du hører ingenting. Å, helvete, det er så deilig. Hva tenker du på når du fisker i safari? Tenk på livet. Livet er hellig. Men det er helt sykt bra at du ble med ut, da, Safari. Det er en som prøver å tenke på at nå er du på vannet. Ja, det er sykt. Tenkte du på det når du planla det? At det kunne skjære seg? Ikke så veldig, egentlig, for å være helt ærlig. Nei, du bare... Men jeg er veldig glad for at det har gått bra nå. Nå napper du på meg. Ikke tull. Ikke fuck med oss, da. Fy søren, Morten. Han fanger fisk, men jeg klarer ikke å fange fisk. Vil du prøve det hullet her også? Da er du liksom født for det her. Det er litt kjedelig at ikke dere har fått noe fisk.
Men jeg har fått mange. Og så har vi litt dårlig tid, så jeg tror kanskje vi må videre, altså. Jeg skulle ønske jeg kunne vært der lenger. Selv om jeg var pinglet i starten, men frykt er frykt. Frykt er frykt, og du kom deg ut på. Det er det viktigste. Ja, kom meg ut på isen. Men, det var det jævla tøft, da. Henger de maggotene bare på til neste gang, eller, Morten? Nei, du tar dem gjerne av, ja. Ser du noe bak der? Jeg ser ikke en dritt. Hva er det vi... Men du ser den trappa der? Ja. Det er hint, da. Lang trappa. Skal vi... I stedet for å sitte og prøve å se ut og gjette, så kan du bare komme ut. Jeg visste ikke at det var så fett. Å, sjukt. Den er vært svær. Hvordan kom du på det her, da? Nei, nå tenkte jeg at Safari har... at vi skal liksom bort fra vannet i hvert fall, da. Men nå tenkte jo ikke jeg så langt at kanskje du synes det er stress med høyder igjen. 5 meter opp i et tretopp er kjempeskummelt, Morten. Å, shit. Er du redd nå, Emil? Nei, tror ikke det. Jeg får se når jeg kommer opp, men jeg er tøff nå, i hvert fall. Hør nå, er du redd nå? Nei, egentlig ikke. Ja, til at vi må være ganske greie med deg på din stress, så er du ikke så forståelsefull på høydeskrekken til Emil, synes jeg. Det kommer snø her oppe, Morten. Må skuffe på... Ja, se der, ja. Utsikten, ja. Jeg synes det her var jævlig sjukt, ja. Ja, det var sjukt. Skal jeg fortelle en fun fact om her, Safari? Du vet, hjemme så regner vi meter over havet. Her oppe så regner det meter over Mjøsa. Sær? Nei, det er ikke sær. Vær med på det, Morten. Vi kan lære så mye feil hvis du bare begynner å bli med på det. Her borte får du kveldsola også. Jeg er glad i dere så. Ja. Jeg er glad i deg, Safari. Glad i deg, ja. Norge! Du er penis! Hørte du Norge sa det tilbake? Ja. Bare hør. Hør her. Norge! Safari! Du er penis! Tusen hjertelig takk, du også, Safari. Hørte du det? Søren, Morten. Se der, ja. I dag varter du opp. Du bare fikser og fikser og fikser. Det er veldig hyggelig. Hvordan synes du det har gått så langt? Jeg synes det har gått veldig bra, ja. Ja? Startet litt... Chill? Ja, startet litt chill. Litt uskyld med den isen, kanskje? Så gikk vi til isen. Ja. Og så gikk det ikke så bra. Og så gikk det veldig bra etterpå. Ja. Så det var veldig nice. Og du digget det? Ja, jeg digget det. Ja, jeg digget det. Er du det? Ja, samtidig så var jeg sånn... Når jeg var oppe på isen, så tenkte... Jeg tenkte i starten, så var jeg sånn pinglet og tenkte... Nå er vi ferdige, nå kommer vi til å dave alle sammen her. Så til slutt så sluttet jeg å tenke på det når jeg begynte å fiske. Og så gikk det fint. Jeg synes du var veldig modig som tross av frykten i dag. Tusen hjertelig takk. Det var en veldig, veldig fin dag. Du gikk med deg. Så gleder jeg meg til å se hva dere har funnet på. I like måte. Gleder deg, Emil. Jeg gleder deg, og jeg gleder deg, Morten. Gleder deg, og Emil. Gleder deg, og Safari. Vi er glad i hverandre. Ja. Det er veldig godt å gjøre. Skal vi legge oss tidlig? Ny dag i morgen.
Morten, hvis du tar tak på andre siden, så slipper han å miste balansen. Det iset der i dag. Ja. Å, fy faen, for en dag. Den dagen her skulle du sett av Safari.